Den nedre gravplassen ble bevart, men var omgitt av den store spisebrakka på den ene siden og et åpent tilfluktsrom på den andre langs skråningen under Sauareina. Det var gravplassen oppe på Kirkehaugen som ble brukt under krigen. På Leabøen kom det opp brakker som huset postkontor, skredder og frisørsalongen til Rolf Garstad. Og her var også melkebutikken, hvor fruene Olsen og Fristad ekspederte, sammen med Jenny Svandal og et par jenter fra Fatnes og Suldal. Politistasjon var det også her. Spisebrakka gjorde også tjeneste som forsamlingslokale, med scene og kino. Her opptrådte tilreisende grupper, som Sol i arbeid, en ungdommelig propagandagruppe som var beskyttet av okkupasjonsmakten, og som fristet med gratis tildeling av sigaretter til sine forestillinger. Men særlig de lokale krefter var populære. Saudagutta Anker Sødergren, Normann Birkeli og Alf Aarvik finnes på plakatene. Ellers var ingeniør Fleischer en habil fiolinist, og som gjerne opptrådte her.